så i dag så tenkte jeg å vise dere hva jeg fikk til jul 2015. Jeg vet kanskje det her er litt sånn sen video, i og med at nå er det 2016, og ja, men jeg tenkte at jeg lagde den for det, fordi jeg synes det er veldig gøy å se på de her videoene selv, og jeg hadde planer om å lage en sånn video, men jeg bare utsatte det litt, så ja, vi kan egentlig bare sette i gang. Forresten, det er ikke for å skryte her nå, det er egentlig bare fordi, som sagt, jeg liker å se på de videoene her selv, og innkjøpsvideoene mine er i hvert fall veldig, veldig populære, så da tenkte jeg at hva jeg fikk til jul også blir veldig populært, så ja, vi får se. Så det første jeg fikk var et sånn stort sånn teppe, og det her er ekstremt mykt. Har du kjent på det der kosokkene på Cubus? Det er liksom sånn, bare enda mykere. Og det er ekstremt deilig, og så har du sånn her ting inni, sånn. Jeg vet ikke om det er flis, ja, er det flis? Men det er bare veldig, veldig mykt, og jeg elsker å ha det i senga min. Så sammen med det da teppet, så fikk jeg denne her buksen. Den er fra Salt & Glory, og den er veldig stor. Jeg kan vise dere hva som er oppi den. Så den har bare veldig fint sånn mønster, og så har den en sånn lomme på toppen her. Og så har den masse produkter nedi, så jeg kan vise det litt kjapt. Først så er det en håndkrem og en fotkrem, og jeg har hatt lenge lyst til å prøve den håndkremen her. I tillegg så prøvde jeg en fotkremen her, og tok på et par med kosokker, også dagen etter så var føttene mine ekstremt myke, så jeg liker veldig godt de her to. Jeg har prøvd den her litt også, så ja. Så fikk jeg en sånn der dusjåpe, og den her har jeg hørt mye bra om fra forskjellige veninner og sånn, så jeg er veldig spent på å prøve den her. Ja. Det er den Clean On Me, et eller annet. Så fikk jeg en sånn hva er det heter, sånn ansiktsting, sånn milk-ting. Ja. Ja, det er sånn sminkfjerner på en måte. Det, ja. Deep cleansing milk. Forresten, jeg er litt forskjellig da, hvis dere hører det. Og så fikk jeg en skrubb, som heter The Scrub of Your Life. Og så fikk jeg en body lotion med sånn selvbrunning, bare at det går av liksom når du dusjer og sånn, så det er veldig greit til sånn bursdager eller et eller annet, da er liksom vær litt brun da. Og så fikk jeg en body butter, og det her er The Riches, Rites, I don't know, Basha. Og ja, jeg er veldig spent på å prøve det her. Jeg tror faktisk jeg prøvde det. Ja, jeg prøvde det her litt, og jeg er veldig spent på å prøve det mer. Til slutt så var det to sånne sminkeprodukter, og da var det en mascara og en lipgloss. Først så var det Thick & Fast High Definition Collagen Cope Mascara. Og jeg skal ikke åpne nå, fordi jeg vil spare på den, liksom. Så jeg har ikke sett kosten her nå, men det er i hvert fall den. Og så var det en lipgloss, og jeg elsker lipgloss. Det her er Sexy Mother Pucker i fargen Rose & Shine. Og jeg er veldig, veldig spent på den her. Jeg har prøvd den litt, og den kjentes veldig god ut. Så ja, dere får definitivt høre mer om den. Så fikk jeg et sånn sengesett-ting. Og det her er bare sånn New York-ting. Så ja, jeg synes det var veldig fint, og ja, jeg tar ikke noen sånn spesiell rekkebølge, jeg bare tar alt som ligger på pulten min. Så fikk jeg et sminkeprodukt, og det her er NYX Born to Glow Liquid Illuminator, og det her er en highlighter. Så ja, jeg gleder meg masse til å prøve den her, jeg har hatt lyst på den her kjempelenge, og jeg er spent på om den funker bra, liksom. Da fikk jeg en sånn her boks, og oppi der så lå det en topp. Og den er fra Big Bok. Den har jeg ønsket meg lenge. Jeg har sett på den en del i hvit, og så har jeg aldri sett den i rosa, men den var kjempesøt i rosa. Så den er bare sånn crop top, og så er den sånn sånne perlegreier her, ikke sant? Og ja, jeg synes den var veldig, veldig søt, og yeah. Og i tillegg så fikk jeg sånne lapper, sånn at denne skal du lese når du trenger noen og føler at ingen er der for deg. Denne skal du lese når du er lei deg, og denne skal du lese når du føler for deg. Så jeg fikk sånne lapper, og jeg er veldig, veldig glad for deg. Da fikk jeg to mascaraer på en måte, eller, ja. Det er hvordan er det man sier? Arteco? Arteco? Ja, Lash Booster. Og det her er da en hvit mascara, det er sånn mascara primer på en måte, en sånn base-ting.
Så, ja. Artico, Artico, All in One mascara. Og den her er så sinnssykt god. Jeg elsker den. Den gir så fine og naturlige lipper, og den bare er nydelig. Så fikk jeg en øyenskygge og en leppestift fra NYX. Leppestiften er i fargen 565, og øyenskyggen er i fargen Coquette. Jeg synes begge var veldig, veldig fine, begge to. Jeg har prøvd leppestiften, og den er ekstremt mye på leppene. Den er kjempegod, og øyenskyggen er også veldig, veldig fin. I tillegg så fikk jeg en sånn rammeting, hvor det da står på bak, og så her er det liksom ramma av meg og Elise, sånn collage-ting, ja. Jeg ble veldig, veldig glad for den, og jeg synes det var en veldig søt gave. Så fikk jeg et sånn hus-ting som man putter av lyset i her, og så lyser det opp liksom i alle vinduene. Jeg synes i hvert fall at det her var veldig, veldig søtt, og det står da i vindueskarmen min, og ja. Så da av katten min så fikk jeg et par med sånn kosesokker fra Cubus, og de her er så ekstremt myke. Jeg elsker de så høyt. Og så fikk jeg kanskje, det her må være, nei, jeg vet ikke, det er en veldig stor favoritt hvertfall. Det her er da en sånn termosting som man kan ha på skolen, fordi det er sånn ting, og så er det sånn ganske hard å åpne, så det betyr at det ikke kommer til å lekke i sekken min, liksom. Og den er rosa, og den er fin, og jeg skal ha med te, gløgg, kakao, alt på den her. Fikk jeg noe som jeg ønsket meg så ekstremt lenge. Jeg har spilt Sims i 8 år. Ja, noe sånn. Og endelig fikk jeg Sims 4. Oh my god. Fargetegnet diamanter. Jeg elsker å tegne. Det er kjempegøy. Og det her er bare i forskjellig gråfarge, liksom. Så det er fra hvit til svart, og så er det alt mellom der. Og så fikk jeg en sånn bok som heter Kunsten å tegne, og det er bare sånn der du lærer deg liksom forskjellige måter du kan, eller forskjellige, hvordan du tegner da, liksom. Så hvordan du tegner mennesker, dyr, planter, alt. Det er en sånn tegnebok som jeg allerede har begynt å tegne i, men jeg skal ikke vise det her, fordi så fikk jeg sånn I love strawberries and milkshake body lotion og dusjsåpe. Det lukter så sinnssykt godt. Det lukter jordbær milkshake. Jeg synes de her var veldig, veldig fine, og jeg glemmer masse til å bruke dem. Så fikk jeg Kari Tråd ullsokker. Er det der? Jeg trenger ullsokker, og jeg synes også de her var veldig, veldig fine, fordi de var rosa, og så har de sånne snøkrystallting på seg. En sånn pysj. Den første er fra Cubus, og den har en sånn topp som der står Life is not always black and white. Og så er det en sånn panda-ting her, og så er det rosa armer, og det var kjempesøt. Og så fikk jeg en sånn short, som bare er sånn, og det var veldig, veldig søtt. Så fikk jeg enda en pysj, og det her er sånn langarmet pysj på en måte. Den er fra Cubus den også, og den er bare en sånn, ja, jeg har brukt den også. Det er en sånn grå sånn topp-ting, som bare er sånn vanlig. Og så er det et par med pysj-bukser. Det er vel det, ja. Og det bare er sånn søtte og stripete og nydelige. Elsker du. Så ja, det var alt jeg fikk til jul. I tillegg så fikk jeg godteri og sånn, men det er borte nå. Så ja, jeg håper i hvert fall at jeg likte denne videoen, og så snakkes vi senere. Ha det bra!